Zäumen dann halt. Was? Wow! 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 Hallo! Ok, så det har seg nemlig sånn at sykehuset nettopp ringte meg. De spurte om jeg ønsker å komme ned og gjennomføre noen operasjoner. Og jeg tenker det, ja, hvorfor ikke, hæ? Hvorfor ikke? Det har vært dritkult. Altså, jeg er overhovedet ikke utdannet lege engang, så jeg kan bli dritspennende. Så jeg gleder meg til å passe. Ok, så da skal vi ta og gjennomføre en operasjon. Pasientens navn heter da Bob, ok? Vi skal da gjennomføre en hjertetransplantasjon. Ok! Høres veldig, veldig spennende ut, du, hæ? Så her har vi da Bob, ikke sant? Ja, hallo Bob, eller som er det du kaller deg. Bobby. Bobberino. Bobby boy. Uansett, bare slapp av. Bare ligg der. Slapp av, kompis. Det skal gå dritbra. Jeg lover deg det, ikke sant? Ja, jeg lover deg. It's. Ok, la oss få av dere skitne her, ikke sant? La oss få av dere driten her. Bobby, slutt å være vanskelig. Sånn, ta det her. Sånn her. Ja, ta det da! Vi tar det, ta det! Kom hit, du, hæ? Kom hit. Vent, kan vi gjøre en ting? Vent da. Jeg kom hit da. Pigge. Nå, øre. Stikk inn i øret, stikk finger i øret. Nei, men folkens, seriøst da. La oss gjennomføre det her. Ok, vi har noe litt forskjellig glass her, litt uringlass. Jeg vet ikke på hvorfor vi har glass her, egentlig. Skal vi se, Bobby, kan du ta den her? Nope. Nei, altså, hvis jeg skal transplantere dere hjertet ditt. Hvis du skal samarbeide, så må du faktisk samarbeide og si at... Hva som skjedde der? Kan du passe på den her? Dette er din, den her er ikke min. Pass på den, Bobby. Jeg må se, er du tørst forresten, Bob? Er du tørst? Jeg kan skaffe vann til hvis du vil ha det. Nei, ikke det. Ok, da holder du på den her. Der, ja. Nydelig. Herregud, det er så perfekt. Ok, kjempebra. Går over til fase 2. Ta med den her. Wow, wow, wow. Hallo. Ok, hva er, i alle dager er det du har røyka før du gjorde det her? Åh, jeg kommer til å spøyte han, folkens. Shit, ass. Nei, jeg kan ikke være dopa det. Jeg dør sikkert. Jeg kødder ikke, jeg kommer til å dø. Jeg kommer ikke mye som dø. Kan det være sånn at jeg får åpne boksen? Der, ja. Kjær, vet du. Kødder ikke mer, vet du. Men, hvordan i alle dager skal jeg klare det her? Jeg vil jo ikke være dopa det. Ok, i alle fall. Greit, det gir meg en ekstra utfordring. Men det går helt fint. Det skal gå så utrolig, utrolig bra. I got you, bro. I got you, man. Bobby boy, I got you. Jeg er dopa ned herfra til månen, men det går helt fint. Hold ut, Bob. Hold ut, Bobby boy. Det skal gå så fint. Åh, fy flate. Bobby, hold ut, kompis. Hold ut. Jeg har trua på, Bobby. Oi, hva som skjer med saga nå? Vi starter nå, Bob. Ikke føle deg redd, ikke vær redd, det skal gå så bra. Ta ut. Nei, vi mangler den. Ah, shit. Ok, la oss gå rambo-modus. La oss ta den her. Vi tar rammeren, siste utvei. Altså, det er vanskelig å få den her til å kommunisere og samle med oss, seriøst. Det er vanskelig. Der, sånn, hjelp meg. Ta tribunan. Fjern den dritten her. Hvor er tennene? Ah, shit, ass. Jeg må kutte ting her også. Altså, jeg ser jo heffalumpa og isbjørna og litt måte på. Ok, vi roter bare litt med kniven der. Roter litt, ja. Vet ikke hva ting gjør her, men det går faktisk helt fint. Der mistet vi kniven her også, ikke vet? Nei, vi mistet ikke den. Vi har den, forlåt. Ok, kastet kniven. Det skal gå så bra, Bobby. Du overlever det her. Ta ut den her også. Den er din. Pass på den her, du. Jeg vil ikke ha ansvaret for den her lenger, faktisk. Chit-chat. Sånn, rote litt med kniven der. Nei! Bobby? Bobby boy? Bobberino? Bobby! Vi drept Bobby! Herregud! Ok, det var fint. Vi prøver igjen. Jeg vet ikke hva navnet han gjør seg, men vi kaller dem for Kevin. Keverino. Kevus. Søv du egentlig? Kevus. Kevitus.
Ser du? Ja, stikke finger i øyet, stikke finger i øyet. Stikke finger i øyet. Stop it. Get some help. Vi får ta vekk det der skittne arket. Hvorfor alle sammen som er skittne drøye på seg? Skjønner jo det da. Ok, sånn. Ta den her du. Ta den! Det her arket var blodig, vet du. Sitt fast. Sånn. Ok. Ikke skje. Utsj, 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 utsj. Ok, du søv. Gjett, du søv. Du har bevist det. Kevin, jeg skal sammen som jeg gjorde til Bob. Du passer på han. Det er lykkeloppen. Ja, du kan ha han der. Det går fint faktisk. Du er ikke tørste det. Ja, i alle fall, hvis du tørste, så kan du få han her. Jeg sa, jeg legger det opp på deg. Vær så god. Bare si ifra, sånn. Ok, bare si ifra. Ja, flink ut. Ja, si ifra om du tørste. Ja, flink ut. Ok, så vi forbereder oss. Vi åpner boksen. Nei, det var ikke måten å åpne boksen på. Der da. Wow, flikk han, det er vist. Ok, vi har litt av en bedre grep. Det lover veldig, veldig godt for deg, Kevin. Altså, det lover å drive fra for Bob også. Altså, tro meg. Det med Bob, jeg vet ikke hva som skjedde der egentlig. Han bare forvalgte å forlate oss. Det gikk helt fint på han også. Ja, han overlevde. Ja. Han gjorde det, Kevin. Sant, ja. Bra diskusjon. Jeg liker det, Kevin. Du er flink til å snakke. Mye bedre enn Bob. Bob var ikke samarbeidsvillig. Han var en pøbelgutt, sånn. Der da. Åh, det her går som en lek, gutta. Oi. Ikke mist den der, Fredrik. Forsiktig. Forsiktig på benet. Forsiktig. Bare gjør en sånn slap motion. Bitch slap benet med denne saga her. Men ikke skummel helt tatt. Det her går jo som en lek, ass. Se her da. Nydelig. Det her går jo som en lek. Kan du ta ut den her, sånn. Så kan du beholde den her. Du skal få denne gava av meg. Vær så god. Jo, bare hyggelig. Tenk til takk med en gang, eller. Og de her lungene, de er dine. Vær så god. Du kan få ham i gave. Hvis du vil, så kan jeg også pakke dem inn. Total badass. Total badass. Du skal også få den her. Vær så god. Vil du også ha den der pakket inn sammen med andre? Skal du få den? Dette går faktisk som en lek, folkens. Dette går så mye bedre. Pass på den her også. Den skal du også få. Hammeren. Den tar jeg hånd om. Jeg har vært borte da, Hammer. Du er livsfarlig, faktisk. Og så gjør vi... Det har blitt veldig mye enklere, du må bare kunne sippe han liksom. Skal vi se, jeg må prøve ting her nå. Sånn har vi kniven, nydelig. Ok, nå fikk jeg den akkurat som jeg ønsket det. Skal vi se, der, og så gjør vi bare... Skal vi se, vi gjør bare litt sånn. Og så gjør vi bare sipp. Sipp, ser jeg bare, sipp. Nei. Altså, det ser ut som ikke meningen å stikke deg med kniven. Åh, nå blør den ut. Der da, nydelig. Åh, fy flate, nå blør den. Kevin, hold ut, Kevin. Dette har skjedd mange ganger før, det er ikke første gang igjen, jeg lover. Det skal gå så bra. Jeg lover deg, Kevin, det skal gå så bra. Jeg får ikke ut den her. Har vi noe støvsugler sånn, så vi kan bare støvsuge driten ut, eller? Ok, vi må gå over til hjerte. Vi har ikke tid til noe annet nå. Så vi et sip. Ta. Der. Hva stemmer nå? Bare leker litt med kniven her. Leker litt med kniven. Ja. Ja. Hjertesoppa. Ta til det. Få til det nå. Nydelig. Vi har hjertet. Kevin, ta han, Kevin. Nei, hjertet dro. Hjertet mitt. Looks fine to me. I'm sure you'll be alive. Vi traff ikke hjertet i gang. Vi klarte det. Hvor herlig det. Så hvis dere ønsker en hjertetransplantasjon, så ring meg, kanskje jeg kan bidra. Jeg har erfaring. Kevin fungerte dessverre ikke på. Han overlevde dessverre ikke. Det var ikke min feil. Det var hans feil, siden han var ikke samarbeidsvillig. Samtidig som jeg med et uheld klart faktisk å stikke meg selv med en livsfarlig sprekle som dopet meg ned. Så hvis dere i alle fall vil se mer av det vi spiller her, så ta gjerne og legge igjen en kommentar i kommentarfeltet og si det. Ei, Nordavind, jeg vil se at du gjør enda mer galskap. Altså, jeg har muligheten til å gjøre kidney transplantation, brain transplantation, eye transplantation, teeth transplantation. Altså, det er så mye ting jeg kan gjøre i dette spillet her. Ikke bare på sykehuset, men jeg kan gjøre det i en sykebil. Jeg kan gjøre det på månen, tydeligvis. Og mulighetene er seriøst uendelig nesten i det spillet her, ass. Ok, kanskje ikke. Men i hvert fall, det er mange muligheter. Så tusen takk for at du så på. Husk å legge en stor tommel opp. Og husk å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før. Følg meg på Snapchat, følg meg på Instagram, følg meg på Facebook. Linket i beskrivelsen, så får du ha en fantastisk fin dag. Og hallo, jeg mener det. Hvis du ønsker å transportere hjertet ditt, så ring meg. Jeg kan virkelig ikke hjelpe deg. Ha det godt, da.
rap manana. I'ma pay my debt, I promise.